high-end-messa så det anlegg som koster over 10 millioner kroner. Det jo helt sjukt. Hvordan det I forhold til ting som koster noen 100 000? Det mye å vinne? Vi skal kåre messas beste lyd. Og det jo en del å velge mellom. Det rundt 500 utstillere her på messa I München. Det jo verdens største messe. Og det gjør også at vi må jo først innrømme at vi har jo ikke engang rekke overalt. Blant annet så kom vi ikke inn på burmesterrommet som har de nye BC150 høyttalerne. Nei, de skulle ha billetter for å komme inn, og de var det ikke flere igjen av I dag. Men vi har hørt mye annet, og jeg tenkte vi skulle nevne noe litt billig, nemlig Audiovector har kommet med helt nye høyttalere. Ja, QR7-høyttalerne, som da den største modellen I QR-serien, var det verdenspremiere på nå på messa, og de imponerte. Det var med 2 8-trommere så ga de langt mer trøkk enn de andre eller mindre modellene I den serien. Så absolutt, og til en pris på godt under 60 000 kroner for paret. Så I hvert fall på denne messa så det blant det billigere, ja. Ja, fordi at når vi kommer litt oppover, så begynner det å bli farlig dyrt. Men det mye veldig, veldig bra lyd. Jeg falt spesielt for noen båndhøyttalere, som jeg også hørte på hemmessan. Disse var større og dyrere. Jeg tør ikke engang å tenke på hva de koster, men sikkert nord for 2 millioner. De heter Olsivox, kommer fra Italia. De ble jo presentert under et annet navn for en del år siden, som heter Leonardo, og da fikk jeg helt bakoversveis. Det nok mellom 5 og 10 år siden. Og Olsivox har egentlig bare forfinet og forbedret det inntrykket som vi satt igjen med da. Det båndhøyttalere som lettdrevne og som dynamiske, nærmest som en hornhøyttaler, samtidig som de har den størrelsen I lydbildet som vi vant til fra båndhøyttalere. Ja, og bassen faktisk veldig bra, spesielt mellombassen. Vi hørte blant annet Pink Panther-tema. Og så kommer plutselig blåsereka. Og det bare sånn at du ligger bakover og så bare tenker, hva var det som traff meg? Og det at det flate høyttalere som bare pælmer deg bakover, det bare føles helt unaturlig. Det var jo et annet par også som virkelig pælmet oss bakover. Og det kanskje messas største overraskelse, I hvert fall for min del, I år. Det de nye Dali-høyttalerne. De jo ikke billige. De vil lande på rundt 800 000. Og mange spør seg jo, kan man ha Dali-høyttalere som koster så mye? Bør du ikke da ha et mye bedre brand? Ja, det blir jo litt som om Volkswagen skal begynne å lage premiumbiler som Mercedes og BMW og sånn, men når man hører de nye Dali Core-høyttalerne, så tenker man at det de andre som egentlig må begynne å kikke seg litt over skuldra, for nå mener Dali alvor. Ja, og det som var veldig bra med disse høyttalerne, det var mellombassen. Mange tror at det vanskeligst å få til dypbassen, men det mellombassen rundt 100 hertz. Det å få den til å bare banke ut av høyttaleren, det faktisk det vanskeligste man kan gjøre. Og vanligvis så får man ikke det til uten å ha svære basstårn eller hele bassvegger som jeg har sett mye hjemme hos folk. Men her så klarte man virkelig å få den skikkelige dundringen og var litt skeptisk til stemmer. De ble litt harde. Jeg tror vi kan skylde på rommet. Ja, og så vet vi jo heller ikke hvor lenge de har spilt inn disse høyttalerne før de presenterte meg. Det kan også ha hatt sitt å gjøre, men jeg jo enig med deg når det gjelder mellombassen. Jeg tror aldri jeg har hørt maken til den prisen. Rett og slett. For det eneste jeg kom på var en opplevelse for mange år siden med Magico Q7, som kostet jo på nordsida 1,4 før de gikk opp til langt over 2 millioner kroner. Så dette halv pris, og like imponerende faktisk.
fått et merke som ingen har hørt om før, som aldri vil komme til Norge. Høres jo dumt ut å reklamere sånn for de, men det er et sveitsisk merke. Ja, Credo er som du sier, sveitsisk høyttalerprodusent, og de lager noen ganske voldsomt store høyttalere, ikke så veldig breie, men høye, og de har altså 32 diskantelementer og 3-tommers kanskje, 3,5-4 tommers mellomtone, dem er det 14 av, hvis jeg klarte å telle riktig på fronten, og så er det da sidemonterte basser. Det spilte like homogent som en liten toveishøyttaler, samtidig som det var en sånn størrelse og grandiositet i lydbildet som var utrolig bra. Men det var altså den sammenhengende i lyden, eller homogenitet som vi hifi-folka ofte pleier å si, som imponerte meg. Og jeg tror det rommet er der jeg kunne blitt sittende lengst år på musikk. Jeg er enig, og vi snakket med dem. Og så sa, kan vi ikke få disse høyttalerne til Norge? Og så sier de bare, nei, vi selger til USA, og vi får ikke dekket etterspørselen etter disse høyttalerne i USA. Så da må man komme seg på messa i München og gjøre det da, eventuelt. Ja. Vi har jo noen høyttalere igjen, og det er blant annet Wilson-høyttalerne, og de er jeg litt grann i tvil om. Det dreier seg om Kronosonic XVX. De er svære, de er dyre, og de spilte på elektronikk fra Nagra som var enda dyrere. Altså det var sånn, har du 10 millioner i lomma, så var jo ikke det på langt nær nok. Nei, bare høyttalerne koster 4,9 og platespilleren 1,7. Så det er klart at da blir det jo, så har de jo forsterkere og strømforsyninger og det ene med det andre, og rekk og kabler. Så det var veldig dyrt, men det spilte jo veldig bra. Men det var vanskelig å høre skikkelig, fordi at de spilte på rundt 75 dB, og det var innmari rart å se så store høyttalere spille så veldig lavt. Så det var sånn, er det bass her, eller hvordan er det? Og det var bass der. Man skjønte at den var skikkelig, men du fikk jo ikke noe kontant følelse av den. Nei, og de brukte jo 2 subwoofer i tillegg, som også kostet det hvite ut av øyet. Ja, med forsterker fra Nagra. Kjempesvære monotrinn. Sånn at det var jo fantastiske saker, men jeg fikk ikke helt følelsen på om dette var veldig bra, eller bare helt fantastisk bra. Et par høyttalere som jeg egentlig, eller høyttalermerker jeg alltid har likt, som jeg også synes fikk det til på denne messa med en ny generasjon høyttalere, var jo Piega. Piega sin generasjon 2 med coax, hvor de har altså et flatt båndmellomtone som omkranser også en bånddiskant. Og så har de 4 vanlige dynamiske elementer under det. De anslo prisen til 20 000 euro, da tenker vi vel i Norge ca. 200 000 kroner. Jeg synes det spilte vidunderlig flott, sammenhengende og med bra punch nedover, og ja, jeg var imponert. Ja, og det som er veldig spesielt er jo at jeg alltid tenkte at diskanten og begynnelsen av mellomtonen, eller toppen av mellomtonen, kan aldri bli bedre enn det var på de forrige Piegaene. Men du dæven, det har de klart. Husk å abonnere og trykke like, for det trenger vi for å kunne lage flere nye videoer.